Da har vi sendt papir i bilen til
Elise Rette. Ny tid som nærmer lengst ifra start for 115 halv, Ivar Olsen i Gjersø. Tim Olsen mann mot det flotte Tønsberg, 31 poeng Aron Sanka. Dekk 1, V18 i Tønsberg som sponsor. Møter 117 Martin Haugen i Opera Astra, NFK Modem og Sigdal og utleiesenteret som sponsor. 44 poeng Aron Sanka, 101 Thank you.
Yeah.
till morgon.
Det er lenge, Maribor!
Yeah.